Hallo! Da jeg på vei nedover til, jeg skal ikke langt, nedover til nærmeste nabo. Jeg skal til Frogner stadion. Det min nærmeste 400 meters bane fra hvor jeg bor i Oslo. Jeg skal ned der, ta tempen på aktiviteten, og der det både kunstløp, hurtigløp og kortbane. Og blitt fortalt at på mandager så aktivitet i alle aldre. Så følg med meg videre, og jeg skal holde deg oppdatert. Nå snurrer vi intro. Morten Staubo, trener for kortbanegruppa her på Frogner. Det snødde mye her i dag. Jeg bøy på noe utfordring, gjorde du ikke det? Jo, da må vi jo gå og måke hele tiden mens vi trener. men sånn det. Det vinter. Det jo bedre at det litt sånn enn at det regner og blåser og lager bølger på isen, liksom. Så, men i år har vi jo stabile forhold, så det jo bedre det enn at det. Det mye aktivitet her på Frogner, og hvilken annen type aktivitet kan du nevne hva som her? Ja, det vanlig hurtigløp, selvfølgelig. Og vanligvis så det jo veldig aktivitet på disse mandagene og onsdagene med folk i alle aldre som går hurtigløp her ute på. Og så det skjøteskoler da, på indre bane, både kunstløp og hurtigløp, slash kortbane. Og så har vi intermediate-grupper hvor de som ferdig med skjøteskole, de også går litt kortbane og går litt hurtigløp, og så det kunstløp som har, ja, de har liksom 100 stykker på skjøtteskolen og sånn. Vi fulle i alle gruppene, så det jo veldig gøy da. Hvorfor får dere da ikke tatt med flere? Det kapasitet på trenersiden. Vi kan ikke være for mange løpere per trener, da blir det dårlig. Det sånn at da søker dere heller trenere enn utøvere? Vi i hvert fall ute til trenere, helt klart. Så det, for vi har ikke noe problem med å skaffe barn til å gå på skjøtter. Hallo alle sammen! Da har vi vært gjennom dagens episode. Frogner stadion. Kjempemye aktivitet. Det har vært veldig gøy å se. Nå! Dagens sponsor for episoden Comfy Balls. Du har mulighet til å bli den heldige vinner av en forundringspakke fra Comfy Balls. Om du liker, kommenterer og deler på filmen her. Og i morgen så vil jeg kontakte deg, og vi sender deg en pakke fra Comfy Balls. Skal vi se. Der. Wow. Vi ser om vi treffer kamera. Der.